morgen, vikingskipet! Noen av dere har kanskje fått sove i natt. Andre har sittet oppe og nijobba mot deadlines. I dag har vi veldig mange fete kompor på programmet. Klokka tre starter hardcore programming, innledende runder i auditoriet. Senere i dag har vi game development, freestyle video, demo og intro. Men først så skal vi ha tilbake en av de første foredragsholderne våre. Det er Liam Svanholmsbakken Crouch, som skal snakke om spillutvikling. Da kjører vi på, Liam. Yes. Hallo. I dag så skal vi vise dere litt sånn hvordan man lager et sånn enkelt spill i Java ved hjelp av en starter kit som er satt sammen. Og jeg skal bruke Eclipse som idé. Så først litt om spillet jeg skal lage. Vi kjører veldig ad hoc, sånn som de fleste av foredragene i går. Det blir litt sånn som ishockey. Du sender ut meteorer som spretter på vegger, og så skal du prøve å treffe fiendens mål. Det som er forskjellig er at du kan sende ut flere meteorer om gangen, og de kan kollidere med andre meteorer, så det er om å gjøre å også stoppe fienden fra å klare å treffe ditt mål. Så det første vi gjør er starterkitten som jeg lagde. Den er tilgjengelig her. Så da bare last ned kildekoden her. Da er kildekoden til det. Og så går vi inn i Eclipse sin workspace-mappe. Og så kopierer vi bare kildekoden over. Og så renamer jeg spill. Sånn at jeg slipper å skrive så mye. Og det som skjer nå er at nå er det bare å lage et nytt prosjekt. Så trenger jeg bare å kalle det spill, akkurat sånn som mappen vi akkurat limte inn. Og da kommer Eclipse til å forstå at hei, her er det noe kildekode allerede. Så hvis du lager et nytt prosjekt nå, så skal jeg koble opp den kildekoden i prosjektet. Så når vi da gjør det, så har vi det her, komplett med all koden i startkitten. Det er grunnleggende multiplayer-støtte i det. Det er entity, fonts, en greie jeg kaller font shader. Det er ikke egentlig en shader, men det tweaker farge på font. Game, start-klasse, input, sånne ting som er nyttig å ha når man lager spill. Nettopp fordi vanligvis så bare kopierer jeg kode fra tidligere spill på sånn grunnleggende ting, sånn som bilder og sånn. Nettopp fordi det er samme ting man skal gjøre, og da er det deilig å bare ha noe startkode. Denne startkitten kjører med en gang du har satt opp, men der kjører du ikke mye. Ja. Så det vi skal gjøre nå først, er at jeg har nå laget litt grafikk. Ikke så lenge før den presentasjonen, faktisk. Det første er tilesene vi skal bruke. Bare vent på at jeg åpner. De fire øverste tilesene her er bakgrunnen. Jeg bruker fire, sånn at da kan jeg sette dem etter hverandre, sånn at det ser mindre samme ting hver frame, men at det er liksom variasjon per rute i spillet. Og så har vi en vegg, og så har vi en rød vegg og en blå vegg, og det er for rød spiller og blå spillers mål. Så hvis en meteor treffer den, så får da den andre spilleren et poeng. Så har jeg også en meteor, ganske dårlig meteor, men den er like stor, cirka, som et
som er en rute i spillet. Selve teksturen er dobbelt så stor, men så er den plassert i midten. Det er sånn at jeg kan ordne rotasjon som en fin dekorasjon, fordi alle liker rotasjon. Så det første vi skal gjøre er å sette i gang noe, en ny klasse. Det skal extend the screen, fordi i denne startkitten så er screen et akkurat som i demo foredraget for 2 dager siden, så er det liksom en scene i spillet, og så kan du gjøre forskjellige ting i den. Den her kaller vi game screen. Tung klasse. Og da tar vi screen. Her er det liksom forskjellige ting man kan override. Man kan for eksempel få hooks når input får inn ting, sånn som at tast blir presset. Men det vi er interessert i er tick. Og det override vi. Og da, når vi da setter at den starter med en game screen, som viser de init, så kommer da den enda til å tegne empty screen, men det kommer endre til her skal det være et spill. Så hvis vi nå kjører det, så står det her skal det være et spill. Det går også an å legge til FPS counter hvis dere vil ha det, men det er selvfølgelig opp til dere. Så skal jeg bare vise dere hvordan man ordner level design i startkitten. Tenkte ikke å gjøre. Da tar dere bare for eksempel paint, siden man ikke trenger noe særlig mer teknisk. Viser ruter. Og det her blir da det du designer map med. Fordi med startkitten så tar det bildet, og så loader den bildet, og så ser den per pixel og ser hvilken farge det er, så plasserer den tile. Så nå skal vi si at hvit er verdensrommet, sort er vegg, og så kan vi ha rød er rød, og blå er blå. Men i dette spillet så skal vi ikke ha noe kamera, vi skal bare ha noe sånn fiksert. Så derfor så kan vi ta en kalkulator opp. Og så standard størrelse for startkittens rutenett er 32 piksler per tile. Så derfor så kan vi tenke oss at vi vil ha noe som passer rundt det. Så vi kan ta at bredden er 32 ganger 15, 480. Så kan høyden være 32 ganger 20, 640. Så det blir litt sånn. Jeg tror vi bare sier 40 der også. Da har vi 20 ganger 20 rutenett som vi må fylle. Da tar vi bildet her, gjør det 20 ganger 20. Sånn der. Og så tar vi vegget rundt. Sånn her. Og når det er gjort, tar vi... Kan faktisk ta... Sånn. Der. Og så sier vi bare at rød base er her nede, og blå base er her. Så nå har vi et grunnleggende map. Lager vi det som map. Workspace, spill. Map. Så da har vi et kart. Da må vi lage en ny klasse for å håndtere media.
også en metode. Og det her er rett og slett for å gjøre det enklere. Vi kunne bare tatt det inn i game, men det er litt... Det er lite orden i det. Nei, det blir... Så nå forteller vi Media Manager at i metoden Load Media så skal den ordne kartet til oss. Den trenger... det første er bildet. Hvis vi trykker F5 her, så får vi opp map der nede. Så da vet vi at det er en del av prosjektet og kommer til å være med i YAR-filter og sånn. Og da trenger vi bare skrive image.io.re-get-resource. Ja, image.io.read, og så mediamanager.flash. Dette er fordi at den her lille snutten med image.io read get resources stream fra media managers in class, det gjør at med det så kan man få hvilket som helst bilde som er i samme mappe som media manager inni en YAR-fil hvis du eksporterer, så vi har map.png. Map trenger også to til argumenter, og det er bredden og høyden på hver tile. Så det, da er det ordnet. Da kan vi ordne constructor. Og et kart som den her skal huske. Nei, det trenger vi egentlig ikke. Ta bare... og så det vi gjør nå er at vi lar mappet oppdatere entityene den har. Entities er da ting som beveger seg vanligvis, som ikke er sånn statiske ting, men som for eksempel en spiller eller en fiende eller noe sånt. Og delta er da hvor mange millisekunder det er sin sist gang spillet oppdaterte. Og så tegner vi mappet. Det trenger bare graphics-variabel. Og graphics er da noe som brukes for å tegne. Hvis vi kjører det nå, kommer den til å krasje fordi vi ikke har fortalt den hva den skal gjøre for å loade. Ja, nei, det var fordi... Som sagt i det siste foredraget jeg gjorde, null point to exception er det du kommer til å oppleve mest av. Vi må selvfølgelig kalle at den skal loade først. Og da har vi en til error, og det er nemlig det at vi ikke har fortalt den hva den skal gjøre her. Så for å ordne det. Så må vi gå inn i level reader her. Som er en liten klasse jeg gjorde, bare for å gjøre det mer organisert med det å load en level. Og så må vi mappe inn alle fargene. Hvis fargen er sort, så er det vegg. Hvis fargen er rød, så er det en... Hvis fargen er blå, så er det en blå base. Og hvis fargen er... Hvis fargen er hvit, så er det... bakgrunn.
Yes. Da skal vi bare... Jeg har så laget starterkitten sånn at dere må tvike litt på den for å få ting akkurat sånn som dere vil. Det er mest parten bare et framework. Så som sagt, mye tweaking skal til. Og det har jeg også gjort med vilje, fordi det hjelper også veldig mye med å få utviklet game dev-kunnskaper og Java-kunnskaper, og måtte gå inn i koden og tweake litt her og der, og forstå hva koden gjør. Neste ting vi gjør er å lage tile-klassene. Nei, jo. Neste ting vi skal gjøre er å importere fra filsystemet. Gå inn på datamaskinen. GameDev. Så skal vi importere en lyd, stein og tiles. Og da har vi det i filsystemet. Da kan vi bare ta... Nå skal vi loade opp tiles. Og det er mer enn bare én tile, det er flere i et bilde. Så da gjør vi... I startkitten så er det noe som heter Sprite, og det er en wrapper for bilder som gjør at du kan gjøre litt diverse ting, sånn som å splitte et bilde. Så tiles er et ny sprite som heter tiles.png. Og så hvis vi går til Java-dokumentasjon til det her, skulle gjette det for meg. Så vi går i dokumentasjon til Sprite. Så ser vi at vi har tre konstruktører du kan bruke for Sprite. Den første er bare et vanlig bilde. Det er den her. Den andre, det er for et rutenett, sånn som det vi har nå. Det første argumentet er da navnet på filen. Så er det bredden og høyden på hvert segment, og så er det en boolean som bestemmer om det er i en jar-fil eller om du må importere det fra filsystemet. I dette tilfellet så er det 32:32 per bilde. Jukser vi litt her. Og da har vi et tilemap, og så skal jeg bare legge til steinen. Sånn ser det akkurat altså ut hvis du bare skulle loade et vanlig bilde. Ikke noe mer fancy. Sprite støtter også en animasjon. Men det skal vi ikke gå inn på nå. Fordi tiden er liten. Det er mye å gjøre. Så neste ting er at vi lager en game tile. Det utvider tile. Jeg kunne tatt en tile per ting, en tile for vegg, en tile for bakken eller noe sånt. Men for å spare tid, og rett og slett fordi det er ikke så mye av tiles, så tar vi bare alltid en tile. Så legger vi til en konstruktør. Og så legger vi til en string som heter type. Så sier vi at den skal huske det. Sånn at jeg da kan få den til å huske hva slags type tile der den er, og så reagere ut ifra det. Så må vi ha tegning. Tiles må tegne seg selv. Så da tar vi denne metoden som man må override, hvis ikke så kommer spill til å klikke. Get tile. Return. Null.
Dette bare for å teste. Sånn. Så bare kopierer vi den her. Så igjen, det vi gjør nå er at vi programmerer inn hvordan den skal forstå hva som er hva. Der dette er floor. Dette er... Og ja, det er en stavfeil. Så. Da skal det her programmet kjøre. Jeg kan selvfølgelig ikke garantere noe enda. Det er alltid en eller annen uventet feil som kjører. Yes, og det er her. Ja. Dette er også et fint eksempel for å lære hvordan man feilsøker. Hvor i Eclipse, trykk på debug. Så når den krasjer, kommer den automatisk til å poppe opp hvordan den jobber. Så kan jeg se at map er ikke noe. Og det er da du må tenke, hvorfor er det sånn? Det skal jeg fortelle deg. I Media Manager så kjører du Load Media Init. Og da legger den til et nytt map. Her. Hvis det ikke funker, som den selvfølgelig aldri gjør. Nå skal jeg vise det frem, så skriver jeg bare map, map, her. Map, new map. Dette var litt sånn sært at det måtte gjøres. Pleier vanligvis ikke å være sånn. Funket helt fint. Mestparten av koden i denne startkitten er testet. Spillet jeg delte med GameDev er basert på skillkoden her. Men som sagt, det er ikke noe særlig spillmekanikk. Det er bare litt sånn rappere og litt sånn hjelpeting. Så da går vi til gamescreen. Tar vi bare... Sånn, da skal den kjøre. Det gjør den selvfølgelig ikke. Og det er også ventet, rett og slett fordi... skal vi fikse... mens den er i debug mode, så kan du sjekke hva verdier forskjellige steder er. Jeg ser at når jeg trenger krasjer her. Det er også som skjer når level reader... Det er fordi level reader har gitt oss ingenting som en tile. Da tar vi turn new. Det er fordi den ikke gjenkjente en farge eller noe sånn. Så da er det lurt å... Sånn, og da har vi et funkende bakgrunn. Startpartiet var... Map. Så åpner vi det. Det går også sånn å bruke den som et paint.net. Det var jeg brukte detaljgrafikk. Også fordi det skjer en gang iblant at du bommer på en farge eller sånn. Da går man inn. Eller faktisk, vi kan gjøre en liten spennende ting her først. Inne på game tile. Det er
tar. Det her, som jeg akkurat gjorde, gjør at det blir variasjon, og at det blir annenhver greie. Så det ser enda ganske falskt ut og ganske sånn, repeterende ut. Men det er mer variasjon, og tilsen er større. Hvis det er mye sånn repetisjon, så er det rett og slett at det er for mye sånn gjenkjennbart i mønstret på teksturen. Det er noe som er veldig slitsomt. Det kan fikses, selvfølgelig, men det skal vi ikke gjøre nå. Først og fremst, hvit. Det er hvit. Det er sort. Sånn. Så nå skal vi gjøre det. If type. I Java, ikke bruk alike-alike for å sammenligne tekst. Da kan du få en sånn rar ting hvor teksten ser helt lik ut, men så er det ikke likt for Java. Og det er veldig, veldig kjipt. Spesielt når man ikke vet at det er sånn, og i flere timer funderer på hvorfor i huleste funket ikke det. Been there, done that. Håper at dere kaller over det samme. Det vi skal gjøre nå er at vi skal ordne veggen, og den er i posisjon x0, y2. Ups. Nå burde vi ha vegger. Yes. Og da har vi vegger også implementert spillet. Så som dere ser nå, så begynner det allerede å se ut som noe. Så gjett hva det første vi gjør nå er. Vi kommenterer bort her skal det være spill, sånn at vi ser spillet i sin helhet. En annen ting som jeg anbefaler i tilfelle noe bug eller noe sånt i grafikken, er at du blokker og gjør hele skjermen svart før du tegner på den med hver oppdatering. Det er for å unngå det vi så i sted. Og da fyller vi en rektangel som starter på 0, 0 i x, og så er bredden og høyden spillets bredde og høyde. Det er bare å se litt på de forskjellige tingene som er i startkitten. Jeg viser ikke frem alt nå. Og da har vi ikke noen sånne stygge hvite greier her. Så det siste vi gjør nå i GameTiles tegning er... Vi sjekker om... Det er... Om talen er rød, hvis den er det. Sånn. Hvis ikke... Hvis den er blå... X og Y-koordinatene er 2,2. Og da har vi et teoretisk sett ferdig kart. Men se her har vi... Det er nemlig sånn at paint... Farger er nemlig ikke helt sånn perfekte. Rød er ikke helt rød. Så da endrer vi det. Og så ordner vi ordentlig blå. Og da bruker vi sånne HTML-fargekoder. Ja, som dere så, så er det HTML-fargekoder, heksadesimale tall, 2 og 2 siffre per farge. Men det burde dere vite alt om. Refresher vi. Eclipse er sånn at du kan ikke bare endre noe i filsystemet og håpe at det kommer opp. Du må
fysisk. Du må høyreklikke og så må du refreshe, sånn at den får oppdatert alt. Og som dere ser da, så har vi altså mål. Så det vi gjør nå er at vi skal legge til at du kan skyte, og så legger vi til en grunnleggende AI som bare skyter noe i en random retning. Så du spiller alltid som blå. Så vi ordner Entity Rock her. Det Entity Rock er... Det er en... Vel, det er en stein som vi skal bruke for å måle poeng med. Sånn. Så game screen. Vi tar det i... Ja, vi tar det egentlig her. Det vi må gjøre nå er at vi må si at man kan bare skyte en stein hvert så og så lang tid. Så, vi lager en variabel her som heter last shoot. Vi setter den på foran. Og så, på tick, så sjekker vi if input. Hvis venstre museknapp er holdt nede, og hvor mange millisekunder, tiden i millisekunder minus er større enn, la oss si, ett sekund mellom hver skyting. Setter vi det igjen. Map. Ja. Så bare tar vi en. Så legger vi til en stein. Og det vi må gjøre nå er at vi må finne ut hvor på mappet er det vi skal plassere den. Og nå skal jeg jukse litt. Jeg gidder ikke å blande meg inn i sånne avanserte ting nå. Ikke noe mer enn vi trenger i hvert fall. Så vi tar... sier at der, ved posisjon 10-18, skal det spåne en 3-20 5-7-6. Da ser vi hvordan det blir. Jeg skal bare legge til at stein tegnes. Alle liker steiner. Det er fine ting. Og det her er også hva dere gjør hvis dere bruker startkitten. Dere bare går inn i Entity, og så ser dere for eksempel, å, jeg vil ha draw. Den vil jeg endre på, eller bruke selv. Overriden. Og så i Entity har vi noe som heter isVisible, og det er rett og slett for å gjøre spill raskere, så Entities tegnes bare hvis de er synlige. Det gjør de alltid i dette spillet. Så, da tar vi... Så da tegner vi på skjermen teksturen til Rock, og med koordinaten x pluss offset i x, som det er negativ verdi. Og så skal vi ta minus 16, sånn at koordinaten blir riktig, fordi teksturen er sånn ekstra stor. Så da hvis jeg holder inne, så skal det teknisk sett komme noe. Det gjør det ikke. Dette er også et fint eksempel på debugging.
Det kommer nok dere også til å gjøre veldig mye. Print ut til konsolen for å teste at ting funker. Og så dette er også en fin sånn greie med input, for å vise frem input. Det er, det håndterer det meste. Dessverre så er ikke input koblet til input er ikke koblet til Games som default. Det skulle den ha vært, unnskyld for det. Vi lager en input. Du må ha en, dessverre ha en variabel input som du husker på for å ta inn. Men selve input har veldig mye sånn statiske greier, så du trenger ikke å videresende den hele tiden. Sånn. Så tar vi... Og det er egentlig alt vi trenger. Den har masse mer ting du kan legge til listeners. Men det skal ikke vi bry oss om nå. Og se, der la den til en stein. Og krasja samtidig. Ganske snasent. Ja, det skal ikke vi bry oss om nå. Med mindre det krasje i spillet, er det ikke det noe jeg bryr meg om så mye. Nei, det gjør det ikke. Så lenge spillet kjører enda, så skal vi ikke bry oss så mye om den feilen. Det neste vi gjør, er at vi må gi den fart. Så, vi sier at X-speed... Først må vi finne ut vinkelen som musen er i forhold til der steinen er. Og da tar vi... Nå går vi inn i litt sånn... Nei. Atan. Da tar vi X. På den måten så får vi da vinkelen som den er i forhold til musen. Og så sier vi bare at x-speed er... Nå skal vi bruke litt sinus. Og cosinus. Så kan vi dele det på 30. Det burde gjøre at steinen nå fikk av sted. Det er det ikke. Det er litt sært. Det skal jeg fikse. Sånn.
Nå sier vi at nå feil her. Selvfølgelig, det mye sånn trial and error med game dev. Det ikke alltid man får det til med det første, og i så fall så er det er trist, men man får det til etter hvert. En annen ting som kan gjøres er at vi går inn i tile. Og den flytter seg da ikke, det kommer jeg plutselig på nå, fordi at game tile har entity tile, så er det metode for å sjekke om noe kolliderer. Så nå vil den kjøre, følge etter musa. Skaden i hvert fall. Gjør det selvfølgelig ikke. Det skal ikke være noe problem. Sånn. Unnskyld. Sånn. Da har vi noe som selv ikke funker. Steinen ser ikke ut til å funke. Det vet ikke helt hvorfor. Så vi kan i stedet for bruke den siste tiden jeg har, det er ikke så mye, på å modifisere kildekoden litt på Entity for å vise dere hvordan det funker. Jeg håper at dere har fått litt forståelse hvordan startkitten funker. Så det vi gjør nå, er at vi tar sånn, og så tar vi bare en siste ting. If sånn. Da har vi steiner som ikke funker så bra. De skal følge musen, men jeg må ha gjort noe feil i formelen. Men det de gjør er at de spretter. Selvfølgelig ikke perfekt, men det funker. Jo. Så det siste jeg gjør nå er at jeg bare går litt gjennom dokumentasjonen, sånn at det er mer hands-on for dere. Nå har dere sett et lite eksempel på hvordan man kan starte på et spill. Selvfølgelig så er det mye bugs og sånn, og det er mye trial and error, men det er hvordan man starter på et spill. Så vi har sånn, vi har client-side connection og server-side connection, som er multiplayer-klasser.
De har in- og out-lister for packets. Det er viktig at dere bruker synkronisering mot et objekt de har her som heter sync. Packet funker ikke helt, men med litt gjetting så funker det. Screen. Så her har dere alt dere kan override. Input, alt det. Så det, da er det egentlig bare å bruke startkitten og prøve å lage et spill med det. Når dere ser hvordan man lager et spill, hvordan man starter på spill. Tusen takk for meg.